Refreng! Se! Jeg heter Eirik Sognes. Jeg er 27 år og født og oppvokst i Lærdal i Sogn og Fjordane. Bor og jobber nå i Bergen. Grunnen til at jeg valgte dette yrket her er for at jeg lenge har likt å jobbe med mennesker. Og så tenkte jeg at jeg måtte jobbe med mennesker på en plass der jeg ofte opplevde opptur og glede og sånn. Og da, det å jobbe med ungdom da, gir veldig masse opptur og masse glede. Arbeidsdagen min er veldig varierende. Ramma er at jeg har undervisning noen timer, og så hender det noen dager at jeg har litt kontortid imellom. Det jeg bruker mest tid på er rent sånn faglig, så er det jo relasjonsbygging, skal det være. Men det å være sammen med elever da, en nøkkelfaktor for at jeg oppnår noe i klasserommet, er at jeg har en god relasjon til en elev. Og jeg har veldig mange elever, så jeg må dermed bruke masse tid da, på å bygge relasjoner. Men det er jo året kjekkeste, sant? Det er jo praten i klasserommet og i gangen om ting som ikke handler om fag, så er det gøy. Sant? Altså, det er en veldig, det er jo da en blir kjent med elevene sin hverdag. På fritiden så skriver jeg og spiller musikk. Spiller i band, spiller konserter. Prøver å gjøre liv av den gamle drømmen min om å bli rockestjerne.